Vang er en liten byskole i midten av Oslo. Mange tror at Vang kun er Vang toppidrett, men Vang er også Vang studiespesialiserende. Jeg valgte å gå på Vang fordi jeg ønsket å oppsøke noe nytt. Jeg valgte å begynne på Vang fordi jeg hadde hørt mye gode rykter. Vang har blitt en veldig populær skole med gode resultater. Vang har veldig flinke lærere. De er veldig flinke til å gi en unik og tett oppfølging. Det beste er enkeltelevenes oppfølging fra lærerne. Lærerne ser deg uansett. I tillegg så er lærerne utrolig dyktige her. Og læringsmiljøet er også veldig godt. Det er lett å bli god. Alle lærerne er engasjerte og trives på jobben. Og ønsker at du skal gjøre det bra. At du skal få gode elevresultater. Her på Vang så er det akseptabelt å ha høye mål. Det er akseptabelt å være god på skolen, og det skaper også et godt skolemiljø. Altså det at lærerne er så mye tilgjengelige er en stor trygghet for miljøet og klassen du går i, da. Vi får jo elever fra hele Østlandet, og de elevene som begynner her er utrolig målrettet og veldig målbevisste i hva de ønsker. Det gjør at skoleresultatene blir usedvanlig gode, og det er noe vi er utrolig stolte av. Jeg er strålende fornøyd. Kunne nesten ikke vært mer fornøyd, så jeg storkoser meg. Jeg synes det er veldig fint å gå her. Jeg trives veldig godt, og Vang har absolutt stått opp til forventningene. Det absolutt beste med å gå på Vang er timeplanen, miljøet og at du blir sett av alle lærerne. Hvis du ønsker et godt sosialt læringsmiljø med gode lærere, så burde du søke på Vang.